Hei alle sammen, nå er det 11. desember, og desember er en måned som er full av norske tradisjoner her i Norge. En ting som vi spiser ganske mye av i desember, det er julegrøt eller risgrøt. Det er vanlig at vi har det på jobb, og noen har det på skolene, i barnehagen og så videre. I grøten så har vi en mandel. Og den som får mandelen når de spiser grøten, får en premie. Tradisjonelt så får man en marsipangris. Så jeg lurer på, er det noen av dere som har spist risgrøt eller såkalt julegrøt i desember? Og er det noen av dere som har fått mandelen og fått en premie? Jeg har ikke spist risgrøt ennå, men jeg skal spise det snart og håper jeg får mandelen i grøten.